etter hvert som du er kommet godt i gang med fødselen, så begynner det å nærme seg det tidspunktet når babyen blir født. Og ikke bare skal det åpne seg, men hodet til babyen skal også rotere og komme nedover i bekkenet ditt. Da bruker vi mye tyngdekraft og bevegelse, og det er fint om du klarer å være avslappet i muskulaturen din og litt tung i kroppen. Nå skal vi vise deg noen ulike stillinger som hjelper oss å få barnet lenger nedover i bekkenet ditt. Nå er det sånn at babyen din står litt høyt oppe i bekkenet. Og da er det greit at du sitter litt på ballen, og så at du beveger deg litt, så kan vi se om babyen roterer seg og kommer litt lenger ned i bekkenet ditt. Sånn kan du bevege deg, ja. Litt sånn fra side til side, og kjenne at du er tung i kroppen. Flott. Sett deg sånn. Og så finner du en god stilling sånn at du balanserer godt, så kan du hvile deg over og sette deg ned. Legg deg godt fremover og hodet på siden. Der, ja. Så kan du bevege deg litt, og så hopper du litt på ballen, for da får vi babyen til å rotere nedover i bekkenet ditt. Bare len deg over sakkoen med hodet hvis du vil. Sånn, ja. Og så senk skuldrene dine. Hvis du ikke vil sitte på ball, så er det også en annen måte som er veldig effektiv for å få barnet nedover i bekkenet. Det viktige er at vi bruker tyngdekraften, så vi har litt bevegelse. Mm. Da kan jeg og du prøve å gå ned på huk. Og så sitter vi sånn, og så beveger vi oss litt. Du er sprek, Ida. Mm. Det er flott. Nå har du kommet i prekestolen, Ida. Ja. Det du gjør nå, ta beina godt fra hverandre, og så planter du deg godt ned på jorda. Prøv også å få litt svai i knærne og bli tung i rumpa. Så beveger du litt på hofta di. Da hjelper du barnet nedover i bekkenet. Bare heng ordentlig godt på din prekestol nå. Flott! Her, Ida, har jeg funnet frem en krakk. Kan du komme her og prøve å sette deg på den? Sett deg godt ned og bøy deg litt fremover når du har ri. Så ser vi om babyen kan komme godt ned i bekkenet ditt. For nå har du full åpning, men det er ikke helt klart for å begynne å trykke enda. Så sitter vi sånn i noen rier, så ser vi om babyen kan komme litt lenger ned før vi begynner å trykke. Når du ikke har ri, så kan du legge deg bakover og hvile deg med kroppen mot sakkosekken. Bare løft opp hodet ditt litt. Sånn. Ja, nå, Ida, har du kommet i badekaret. Det er hvis man spenner seg litt når man står oppe på land, så kan det være godt å komme i badekaret sånn at du får slappe litt av i kroppen og slippe babyen din litt mer ned. Det er veldig bra for smertelindring og for avslapping nå i åpningsfasen. Synes du det var godt å sitte i badekaret? Mm-hmm. Ja. Bare pust godt gjennom rien din. Djupe drag. Og når du kjenner rien begynner å gi seg, så senker du skuldrene dine og blir tung i kroppen og lukker øynene dine. Vet? Når du sitter her i badekaret, så er det viktig at du drikker godt. Så jeg har tatt med litt isvann til deg. Synes du det er ok å være badekaret? Mm-hmm. For det må føles godt for at det skal være riktig. Sånn. Etter hvert nå som babyen kommer lenger nedover i bekkenet, og det er klart for å begynne å trykke, så går det an å føde i badekaret også. Er det noe du kunne tenkt deg? Ja. Ja. For det er viktig at det føles riktig for deg hvis vi skal gjøre det.